dere, liksom. Jeg vedder på dere er dritglade for det der dobbeltsporet som kommer til Serpsorgene også, ja. Fordi for da, da får de serpering, ikke sant, flere muligheter til å gå foran toget. Men så mange livsnyttere som er det her, så er det litt skummelt at Per Sandberg kommer til å åpne en pub nede i gata her også. Siden han har jo en gang sagt at veien i Norge burde jo bli så bra at man skal kunne kjøre dritingsbollen. Men det er jo derfor dere ikke får bra veier inn til Fredrikstad. Farlig. Forresten, jeg heter egentlig Ahmed Nur Yusuf Hussein Abdi Hassan Morha Godir. Altså, det er ikke joke det jeg heter, liksom. Men du kan kalle meg Ahmed G. Altså, folk når, når folk gjør at mitt kallenavn er Ahmed G, de tror G står for gangster. Men det gjør det ikke. G står for en god venn. Det er derfor jeg har mange forskjellige venner. Jeg har liksom venner som er leger, jeg har venner som er ingeniører, jeg har venner som er politi, og så har jeg venner som er kriminelle. Og mine favoritter, det er kriminelle. Hvis du trenger hjelp, ikke sant?